Nei, det hadde vist vært ganske stilig. Ja, det var gikk veldig bra. God dag. God dag. Og det lyset kan dere ta med hjem, noe som kirken sier til dere foreldre og dere fadere. Og delta i nattverden når han blir stor nok. Dere kan hjelpe ham til å leve seg fra de døde. Amen. Og så ber vi ham til tilgivelse. Nå skal vi snart ha nattvær sammen. Så, men vi har håpet at det ikke... Must have a...